Det er stengt i begge retninger etter en trailervelt tidligere i ettermiddag. Rett etter klokken 12 kjørte en trailer lastet med 20 tonn mat av veien. Utforkjøringen skjedde fordi trailersjåføren la seg for langt ut da han møtte en buss på en trang veistrekning. Ingen personer kom til skade i denne ulykken.